forstå, at I har skrevet kontrakt med Michael Antonsen, en gammel kending af huset, kan man sige. Hvorfor har I valgt at gøre det? Vi har jo altid haft et godt forhold til Anton. Han var bossmannsspiller, var ledig på markedet. Vi er i en situation nu, hvor vi trænger en mer central midtforsvarer. Han vil sammen da med Pelle og Sanka gjøre at vi har en trio der som som alltid vil borge for kvalitet. Chris er langtidsskadd. Olof har vi en konstruktiv dialog med om å avslutte samarbeidet. Og i tillegg da så har vi Daniel som kan gå ned som den fjerde stopperen så lenge Chris ikke er klar. Så da føler vi at vi har godt dekket inn på en posisjon som vi i forrige år hadde svært på å bekle, i hvert fall i den siste fasen av sesongen. Hvad er det for nogle kvaliteter, der er mange FCK-fans, der selvfølgelig godt kan huske Anton. Hvad er det for nogle kvaliteter, han bringer ind? Han har fortsat speeden intakt. Han er veldig god taktisk. I tillegg så har han et godt huspill. Og så vet vi at han er en FCK-mann i hjertet som tar den ekstra blokkeringen for oss da det trengs. Og så gjelder det bare nå å få han inn i omdreininger etter ferien, sånn at han kan konkurrere på like linje med de andre. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.